Hei og velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jaren. Med meg i studio i dag har jeg Oddvar Linkas og Sten Borgersen. Velkommen. Vi skal fortsette vi med del 3 i serien vår om hvem er Jesus. Og i dag så skal vi si litt om hva Faderen sier om Jesus. Ja. Da skal jeg begynne å lese i Matteus 3 fra vers 16. Da Jesus var blitt døpt, steg han straks opp av vannet, og se, himmelen åpnet seg for ham, og han så Guds ånd stige ned som en due og komme over ham. Og se, det lød en røst fra himmelen, dette er min sønn, den elskede, i ham har jeg velbehag. Ja, det var flott budskap. Ja. Ja, det var under dåpen til Jesus da. Som dette skjedde. Ja. Og vi snakket litt i forrige sending om hva mennesker sa, de nærmeste sa om Jesus. Mm. Og vi fant ut at i Jesus bor hele guddommens fylde legemlig. Mm. Og vi snakket også litt om at det var tre personer i en gud eller guddom. Mm. Og her er alle tre åpenbart. Ja. Her står Jesus i vannet for å bli døpt. Mm. Her kommer den hellige ånd i en dueskikkelse over Jesus. Mm. Og her lyder en røst fra himmelen som sier, dette er min sønn. Ja. Så her er det åpenbart veldig tydelig. Ja. At det er tre personer som er ett. Ja. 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 Og også det vitnesbyrdet av, dette er min sønn, den elskede, som jeg har velbehag i. Mm. Når vi tenker på forhistoria der, så vet vi at hvis vi leser på Bibelen, vi vet at Jesus han var jo hos Faderen før han kom hit. Mm. Og så står det at han så menneskers nød her nede. Og da sa han, jeg vil ta all synd, all straff, alt det de har rotet seg opp i. Det vil jeg frelse dem ifra. Mm. Ja, men det kan du ikke frelse noen ifra, for å frelse noen ifra det, så må du bli som et menneske. Mm. Og du må være villig til å kunne utgyde blod, for det er det eneste som kan bli utgytt for synsforlatelse. Mm. Så sier han at da gir jeg avkall på himmelens herlighet. Ja. Ja. Og så går jeg ned. Ja, hvis du går ned der, så blir du ikke senest ut som noe Gud. Nei, men jeg tar en tjenerskikkelse på meg. Og så går jeg ned, og så blir jeg menneske. Ja. Og på den måten blir Jesus født inn i verden og ble et menneske sånn som deg og meg, samtidig som han var sann Gud. Ja. Vanskelig for et naturlig menneske å forstå det. Ja. Men med den bakgrunnen som jeg har gitt deg nå, så er det i alle fall en mulighet til å forstå noe av hva som egentlig skjedde. Så Guds sønn, den enbårne, ja. Han gav sin enbårne. Ja, så det er jo den elskede. Ja, tenk på det. Tenk på det. Så det er veldig viktig at vi vet at når Jesus ble født inn i verden, så ble han født av en kvinne. Ja. Når Jesus ble tatt ut av verden, så ble han født ut av verden av Gud. Mm. Ja. Han oppvakte ham. Han var den førstefødte av de døde. Mm. Ja. Så på samme måte vil det skje med oss. Ja. Når vi skal reise til himmelen, så vi ble født inn i verden her på vanlig måte vi også. Mm. Men vi ble født ut av verden. Mm. Ved Guds ånd. Det blir veldig. Ja. Det var veldig røst som kom der. Det må ha vært underlig for dem som stod rundt der og så og hørte dette her. Mm. Ja. Men de hadde jo hørt Johannes sa det på forhånd at kommer du for å bli døpt? Ja. Det er jo jeg som skulle bli døpt av deg. Ja, ja. Mm. Han skjønte at han sto overfor en som var større enn seg selv. Ja. Mm.
Nå var det sånn, kanskje du tar med det også, se om vi rekker det. Nå var det sånn at når yppersteprestene ble innsatt i tempelet, så ble de bada i vann. Hele legemet ble bada i vann. Så for å være ypperstepress, så måtte du bli bada i vann. Ja. Men for å være ypperstepress, så måtte du være Levis stamme. Ja, prestestammen. Prestestammen. Mm. Og Jesus var ikke av prestestammen, var av Judas stamme. Juda, ja. Så uansett så ville ikke ypperstepresten eller prestene i tempelet godkjent å kunne bade han i vann og innvie han til ypperstepresten. Nei. Men da går han ut og blir badet i vann hos Johannes. Amen. Og dermed sier Jesus, Johannes, gjør dette her, på sånn fullbyrdes rettferdighet. Hadde ikke noe å si med at Jesus skulle avstå fra synd og sånn som de andre som ble døpt der. Nei. Han hadde ingen synd. Nei. Men det var en rettferdighet som skulle gjøres. Mm. Og jeg tror personlig at jeg hadde med presteinnvielsen å gjøre. Okay. Kan være det. Ja. Mm. Så det er jo litt spesielt i år. Ja, ja. Ja. Det skjedde i alle fall noe der, for Gud stadfestet det. Ja. Han kunne ikke gå den veien som prestene. Han kunne ikke det. Nei. For ja. At han... Gæren stamme. Ja. Ja. Og så han måtte jo bli som oss da. Ja. Han... Ja. Nei. Det er jo en tanke. Ja, det er det. Mm. Jeg tenker på hva Jesaja sier, og ja, Herren sier, Herrens ånd skal hvile over ham. Ja. Visdom og forstands ånd. Ja. Råd, styrkes ånd. Den ånd som gir kunnskap om Herren, Herren frykt for ham. Ja. Ja. Altså, det var jo uttalelse som Gud kom i det gamle testamentet. Ja. Jesaja sa at han skulle, Herrens ånd skulle hvile over ham. Mm. Og det var jo da i dåpen så kom jo ånden nedover ham som en dues skikkelse. Ja. Og blei over ham. Ja da. Så Gud sier jo en del i det gamle testamentet, i Jesaja 2:1, så står det, «Se min tjener, som jeg støtter, ja. Min utvalgte, ja. Som min sjel har behag i, velbehag i. Ja. Jeg legger min ånd på ham, ja. Og han skal føre rett ut til hedningefolkene.» Ja, da. Så derfor så kom han. Gud har talt veldig, vet du. Ja. Ja. Talte det gamle testamentet om det som skulle komme. Og der ble det jo igjen en akkurat samme orda, brukte han i Gamle Testamentet, som han jo stadfestet her da, i ham har jeg velbehag. Ja, ja, det så det ja, ble stadfestet. Mm. Ja. Så, Gud, så egentlig så er det jo, for dem som ser det, ja. Så er det jo lett å se at det er, at Jesus er Messias. Ja. At han er den som var lovt i Gamle Testamentet skulle komme. Ja. Og i salme, for å ta med salme 2:7, da står det, jeg vil kundvere hva fastsatt er. Herren sa til meg, du er min sønn, jeg er født deg i dag. Jaha. Så. Ja da. Men det der, det med at Jesus liksom er fra begynnelsen, og at han ikke har noe begynnelse eller ende, der har du leste fra ordspråket her i forrige sending. Mm. Da leste du fra ordspråket om at Herren skapte meg som sitt første skapeverk. Ja, eller sånn, vet du. Da var jeg... Når du skapte verden, så lekte jeg for ditt åsyn og det der. Da er det veldig mange ganger vi sier at det er Jesus det er snakk om, men hvis du leser det ordspråket der fra begynnelsen, så er det visdommen som Jesus hadde, som det står om. Mm. Visdommen som han skapte. Mm. Og Jesus er ikke skapt. Jesus er fra begynnelsen. Mm. Men visdommen som Jesus hadde, den ble jo skapt inn da, når de begynte å skje ting i himmelen. Mm. Så det er underlige ting da, når vi leser om hva Gud sier om Jesus. Ja. Det er det. Og han gjentår jo faktisk forklarelsen på fjellet. Ja. Skal jeg lese det også da, kanskje, Oddvar? Ja. Det står, Matteus heter han selvfølgelig, 17, vers 5. Enda mens han talte, se da kom en lysende sky og skygget over dem. Og se, det lød en røst ut fra skyen som sa, «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg velbehag. Hør ham.» Ja, der har han lagt det litt. Ja. Han hadde lagt det to ord der. Ja.
Hør ham. Hør ham, ja. Det hadde han ikke sagt ved dåpen. Nei. Men nå kanskje Peter, Jakob og Johannes, de var jo sammen med Jesus på fjellet der. Mm. De var kanskje veldig opptatt av Moses, og Moses viste seg jo der. Mm. Og på han Elias. Ja. Det var jo også interessant å høre på dem, for de snakket med Jesus om Jesu bortgang. Mm. Og interessant å høre på Moses, han visste hvordan det var å dø. Mm. Mm. Og han Elias, han visste hvordan det var å bli bortrykket. Bortrykket, ja. Mm. Så det var sikkert en interessant samtale, og så sier plutselig Peter, vi lager tre boliger. Mm. Ja. Her er det fint å være sammen med dere alle sammen. Ja. Ja. Men så kommer altså den røsten der, hør ham, hør Jesus. Mm. Altså, Mose og profetenes tid var over. Mm. Nådens tid hadde kommet. Ja. Og budskapet var nåde til mennesker som ville bli frelst. Og derfor så kan du sitte og lytte til et budskap i kveld om at det er nåde for deg. Ja. Moses er borte. Mm. Og den pakten som Israel fikk med Gud gjennom Moses, den kan ikke frelse noen i dag. Nei. Gamle testamentlige profeter er også borte. Mm. Men deres profesier blir oppfylt. Ja. Etter hverandre. Ja, det er fint. Alt sammen. Ja. Og det eneste vi ser i dag, det er Jesus. Amen. Og det står når de kom inn i den skya oppe på fjellet der, da så vi ingenting annet, bare Jesus alene. Ja. Ja. Og det er flott da. Mm. Det er det som må til. Ja. Se Jesus alene. Mm. Ja. Så du får en personlig frelse. Ja. Liksom det blir deg og han. Ja, det blir, ja, jeg vet ikke, det er så herlig med Jesus, jeg kan glede meg hver dag i frelsen. Ja. Det er fantastisk. Ja. Ja. Men jeg sier også at, men du kan ikke forklare verden heller, liksom hvordan det er å være frelst. Du, ja, du må prøve, må det må erfares. Det må erfares, ja. Hvor godt det er hos Jesus. Ja. Ja. Så. Når vi har en hel del rundt oss, og mange som sier vi går ut i naturen, og vi ser Gud i naturen og alt det der. Her en dag som jeg satt og leste i Bibelen og så på naturen, så har faktisk naturen også et budskap om Jesus. Ja, har det, vet du. Forteller litt om hvem Jesus er. Ja, den forteller faktisk hvilken makt Jesus har, også over naturen. Ja. Ja. Skal vi fortsette litt videre med det? Ja. Skal jeg lese fra Markus da? Ja. Kapittel 4 fra vers 38. Ja. Men han selv lå og sov på en pute bak i båten. Ja. De vekker ham og sier til ham, «Mester, bryr du deg ikke om at vi går under?» Da reiste han seg, og han truet vinden og sa til sjøen, «Ti, vær stille!» Og vinden la seg, og det ble blikkstille. Så sa han til dem, «Hvorfor er dere så redde? Har dere ennå ikke tro?» De ble slått av stor frykt og sa seg imellom, «Hvem er dette siden både vind og sjøen adlyder han?» Ja. Ja. Dette var jo da når det hadde vært, var en voldsom vind og sjøa i båten, og han lå og sov. Ja, han gjorde det. Ja. Ja, nei, det er... Jeg tenker på det som står i Salme 89:9 her. Du er den som hersker over havets overmot. Ja. Når dens bolige reiser seg, lar du dem bølger, så det reiser seg, da lar du dem legge seg. Mm. Ja. Så det var Gud hadde makt over bølgene. Mm. Hadde det? Mm. Stormen. Ja. De undret seg, hva er det for noe med Jesus? Ja. Til og med bølger og vind lyder han. Ja, de visste jo det fra før, av det de hadde hørt i tempelet sikkert, at Gud delte Røde Hav, og, så de kunne gå over der, og delte Jordan. Og, ja, de leste dem. De hadde nok lest om det og hørt om det. Mm. Men når Jesus gjorde det på den måten her, så sa de, hvem er det? Ja. Men de visste nok hvem han var, så. Ja. Ja. Men det er klart at Den begynnelsen, når du leste her, så står han lå bak i båten og så på hodepute. Ja.
Og så leser vi et annet sted at han sa til disiplene, reven har huler også. Men menneskesønnen har ikke det han kan helle sitt hode til. Nei. Og her ligger den på hodeputet. Så antagelig var han lånt til noe. Ja. Stort sett så var alt det Jesus hadde. Det står om det. Han var lånt. Han var lånt, ja. Krybba som han ble født i. Mm. Korset og Golgata. Mm. Når du kommer til grava, var det lånt grav. Ja. Ja. Jeg sa det en gang, da Jesus han ble lagt i en grav som var lånt da. Så sa jeg det i en preken at det var ikke så farlig å låne bort hvor han skulle bruke hvor av tre det var. Ja. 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 Men Gud er Gud. Mm. Og Jesus han hadde makt over disse kreftene. Ja. Og han hadde makt over fikentre også. Ja, han hadde det. Mm. Han gikk, skulle inn i, gå inn i en by, og så ble han sulten, og så han et fikentre som vokste der. Og så gikk han bort da, for å, nå er det sånn med fikentre at hvis det har blader, så skal det også ha frukt. Ja, frukten kommer før bladene. Den kommer i alle fall, kommer i alle fall ikke, frukten kommer i hvert fall ikke senere. Nei. Så han hadde rett til å forvente det. Ja. På grunn av at bladene var der. Han ble litt skuffet, ja. Så han ble skuffet over dette fikentreet. Ja, dette er jo mange bilder du kan bruke her når du skal preke. Men det som var spesielt her, det er at han forbannet dette fiketreet. Mm. For at ikke det var frukt på det. Og da står det at da sier han til det, aldri i evighet skal du mer vokse frukt på deg. Ja. Og straks visna fikentreet. Ja. Så han hadde makt. Ja. Over fikentreet. Naturen. Naturen. Ja. Mm. Ja, det som kanskje er litt sånn artige historier er jo om fiskefangster. Ja. Det var jo fiskere flesteparten av dem som var sammen med Jesus da. Mm. Det var både Peter og Andreas og Jakob og Johannes var jo fiskere, vet du. Ja. Så det er jo noen historier. Det er det, da de kast garnet ut på den andre siden, ja. Ja. Peter var fisker, og han burde vite hvor han skulle kaste garnet når han. Ja, burde. Men Jesus er noe en gang sånn da. Ja. At han gjør motsatt av vi tenker mange ganger. Ja, gjør det. Så det gjorde han med Peter der også da. Mm. For at Peter skulle få seg en skikkelig opplevelse. En lærepenge. Ja, både det og en opplevelse, ja. Ja. For, nei, så Herren han har visdommen og bruker naturen og... Ja. Det, han... Slik jeg merket til Jesus når han skulle tale til folket, så tok han seg gjerne ut i en båt og stod på vannet. Ja. På vannet har en sånn gjenklang, så det lyder bedre inn på land. Ja. Derfor tok han en båt og gikk ut, da, for han visste at da ville røsten hans lyde bedre. Da. Mm. Skulle skjønne hva han sa. Ja. Mm. Jeg har tenkt på det flere ganger. Var ikke noe sett mikrofon i den tiden, og det var 5000, og det var bare menn. Ja, forutenom kvinner og barn. Og... Ja, mye folk. Ja. Det har vært der hvor de mener Jesus sto og preka. Da skjønner du at de kunne høre den. Mm. Ja, de hadde nok, folk hadde nok et lyhørt øre når, når han åpnet munnen sin. Ja, de hadde nok det. Ja, det måtte være rart for Peter den, og det er vel noe som alle har hørt om, at han, Peter ikke hadde betalt kjerkeskatten. Ja. Det var jo tempelskatten det var snakk om, det var ikke den vanlige skatten, det var tempelskatten. Ja. Og den hadde hverken Peter eller Jesus betalt. De hadde vel sitt eget tempel, tenker jeg. Ja. Utenfor leiren. Ja. Ja. Men så var jo fariserene, de var jo gærne på dem for de ikke betalte skatt. Ja. Kom og spurte Jesus og betaler, spurte disiplene, betaler mesteren tempelskatt. Og så sier Jesus at, til Peter, ta med deg en fiskekrok. Mm. Så kan du gå ned og kaste ut den fiskekroken. Og så kommer du til å få en fisk. Ja. Og hvis du åpner munnen på den fisken, så ligger det penger nok til skatten. Ja.
Ikke bare at det er den jeg, du skulle betalt, men jeg har ikke betalt jeg heller. Du kan betale for meg også. Ja. Det er nok for både deg og meg. Mm. Ja. Han måtte jo ha voldsom tro på Jesus da, Peter, når han legger i gang med fiskestangen. Ja, det er sant. Han hadde jo før vært en sånn nettfisker, som dro i land mange, mange fisker på en gang. Mm. Nå blir han plutselig sportsfisker, så han er og kaster ut en krok. En krok, ja. Og den kroken, den har jeg preket om mange ganger. Ja. Ja. Dem som får fisk på en blank krok, for det står ikke han skulle vagne. Nei, det står ikke. Den som får fisk på en blank krok, den får den rette fisken. Ja. Han gjør det. Ja. Og akkurat den fisken som han skulle ha, den fikk han. Mm. Når han åpnet munnen på den, så lå det penger der. Ja. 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 En statue. Og jeg tenker jo at det er jo også nok et bevis på at Jesus er Messias. For vi har jo hørt i Gamle Testamentet fortellingen om Jonas, som var i fiskens buk, som jo også er et bilde på Jesus. Men jeg tenker også dette at der så vi at Gud hadde kreftene over fisken da. Ja, mens her ser vi at Jesus har det. Ja. Samme, ja, som nok er et bevis på at Jesus er guddommelig, er Gud det, i menneskeskikkelse. Det er flott. Ja. Jeg har hørt at Gud skapte en fisk for at Jonas skulle få plass der. Mm. For jeg mener jo at ingen av... Det sto jo valfisken i gamle biblene. Ja vel. Men så er det noen som har finnet ut at det lar seg ikke gjøre for en val å sluke et menneske. Ja. Nei. Mm. Men så går det med selve grunntekstene, så finner at Gud gjorde en fisk for Jonas. Mm. Tenkte. Så jeg tror det å... Valen er jo ikke noen fisk heller. Nei. Sa du nå? Valen er jo ikke noen fisk heller. Nei, det er jo ikke det. Så det er mye sannsynlig det at Gud skapte en fisk for at Jonas skulle bli frelst på den måten. Mm. Ja. Og det er tilbake til kveven som sa mye merkelig. Ja. Han sa det at han skapte ingen fisk til meg, gutt. Men han satt opp et telt til meg, så jeg kunne komme opp og møte og bli frelst. Ja, ja, det er bra. Så, ja, men han har sine måter. Og... Gud har sine måter, ja. Men, frelse menneskene på. Mm. Har det. Men disse naturkreftene må gi etter, vet du. Ja. For Jesu røst. Ja. Må det. Det må det, ja. Når Peter fikk den store fiskefangsten som du snakket om her, vet du, det var jo etter Jesu oppstandelse. Ja. Mm. Da Peter hadde sagt, nå går jeg for å fiske. Mm. Han hadde liksom mistet alt håpet. Mm. Ja. Og så får de se Jesus sitte inn på stranda der med fisk og brød. Mm. Og så er det en som roper da. Det er Jesus. Ja, det er Herren. Ja. Da står det at Peter, han kastet seg over bord. Ja. Bare det har jeg preket om en gang. Peter kastet seg over bord. Han tok på seg kappa før han badet. Ja, han gjorde det. Han hadde jo ikke kappa på seg. Nei. Men da står det, han tok på seg kappa og kastet seg i sjøen. Ja. Det ville være enda vanskeligere å svømme. Og han kunne ikke svømme fra før. Han kunne ikke det, nei. Nei, for forrige gang som han hadde gått på vannet, så sank han. Ja. Da måtte Jesus dra han opp, ja. Så han kunne ikke svømme. Nei. Men ved det som jeg har hatt som essens i preken jeg har preket der, det er at når Jesus gjør så store under for deg, så glemmer du at du ikke kan svømme. Ja. Ja. Da legger du ut uansett. Mm. Han drukna ikke, men så han kom til Jesus. Mm. Det med å gå på vann nå er jo dette her med naturkreftene. Ja, det er jo det. Og at det er jo det. Jesus vises i all makt. Ja. Peter gikk over Mådrekka. Det er noe veldig fint med det at når du får oppleve Jesus skikkelig, så begrenses du ikke. Troslivet ditt, det vokser. Gjør nok det. Og så handler det. Mm. Og det gjorde Peter der. Og det er jo en sånn historie som vi ofte forteller om humla også, vet du. Ja, som ikke kan fly. Den har jo så små vinger, så den lar seg ikke gjøre. Nei, tunge kroppen i forhold til de pittesmå vingene. Så vitenskapelig sett så lar det seg ikke gjøre. Nei. Og det var en av disse vitenskapsmennene som skulle forklare dette her. Så hadde jeg finnet løsningen.
på hvorfor hun fløy. Ja. Hun kjente ikke sin egen begrensning. Nei. Nei. Og det er, jeg tenkte, hvis vi flytter det inn i troslivet vårt, ja. Når du kjenner at Jesus åpenbarer seg for deg, så blir alt det som var så umulig før, mulig. Ja. Du ser lys, for Jesus er lys. Ja. Du ser veien. Du ser mulighetene. Ja. Og det må jo være fint å minne folk om til slutt her. Mm. Absolutt. Ja, at humla flyr. Ja, humla flyr. Selv om hun ikke kan. Og det gjelder å ikke kjenne på begrensningene, ja. Men på mulighetene i Jesus. Ja. For han er veien, sannheten og livet. Amen. Og med det så sier vi takk for oss i del 3. Ja. Og på gjensyn.